Kitty Kielland, du fylte 150 år i oktober, og nå feirer vi jubileet ditt. Men hva var det egentlig som gjorde at du begynte å interessere deg for kunst? Frem til hun fylte 20 år, så var ikke Kitty Kielland spesielt interessert i kunst. Det som førte til at hun fikk denne interessen, var, for å bruke hennes egne ord, det at legerne påløy meg en inkurabel kneskade som fordervede meg min ungdoms lyst og glede. Hvorvidt denne kneskaden var virkelig, eller noe hun var blitt innbilt, det er i grunnen likegyldig. Hovedpoenget er at Kitty Kielland gjennom en 2 års tid var periodevis var sterkt funksjonshemmet og bundet til rullestolen. Det eneste tidsfordrivet hun hadde i denne tiden var å tegne skisser, kopiere bilder den velstående familien Kielland hadde hjemme, og dyktiggjøre seg i tegne- og malefaget. Til å gjøre dette fikk hun hjelp fra en dansk venninne av familien, en amatørmalerske ved navn Fanny Zeuthen. Dette tidsfordrivet falt av Kitty Kielland den grad i smak at hun faktisk spurte sin far, Jens Zetlitz Kielland, Stavanger Kunstforening stifter og første formann for Stavanger Faste Galleri, dessuten far til Alexander Kielland, med andre ord en stor kunstkjenner og en stor kunstbeundrer. Hun spurte denne mannen, du, om ikke jeg kan få lov til å studere kunst? Man skulle tro at en slik kunstinteressert mann ville være overbegeistret over å ha en datter som ønsket dette. Men den gangen, nei. Det var 2 grunner til at Kitty Kielland ikke fikk studere kunst. For det første mente gamle herr Kielland at den kunstinteressen som kommer til syne så sent i livet, som at man har rukket å fylle 20 år, det kan umulig vitne om noe stort talent. Kitty, du kommer til å bli skuffet. Kunstnerkarrieren din kommer bare til å bli en byrde. Du vil aldri drive det lenger enn til å bli noen middelmådighet. Det bør du ikke gi deg i kast med. Dessuten, argument nummer 2. Du er jente, Kitty. Kitty, vet du at det er helt umulig å både være kvinne, jeg mener det er helt umulig å gifte seg, få barn og ta oppvasken resten av livet, og kombinere det med å være kunstner. Ser vi på kunsthistorien fra forrige århundre, så kunne vi være tilbøyelige til å gi ham rett. De 2 store kvinnelige kunstnernavnene vi kjenner, det er Kitty Kielland og hennes gode venninne Harriet Backer. De ble aldri gift, noen av dem. TV er gjort mulig av Te Kvernland & Sønner AS. Stikk innom litt på huset på Sande. Motorhuset finner du ved Jærveien 9 på Sandnes. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. If you want to feel good and romantic. Notesmagasinet Flålett finner du i Langgaten 36 i Sandnes. Andre etasje på kvadrat. Matlatorget i Stavanger.
få et sammendrag av de viktigste nyheter. Det blir en del krig og en del sport. Dessuten lover regjeringen høye fjell, penere vær og lavere sko. Og så tipper kongen. Borte, borte, borte. Borte, borte, borte. Borte, borte, borte. Ja, verden, har de ikke kabel-TV her, eller? Nei, nei. Bare NRK her. Bare NRK? Ja, bare NRK. Det er en del av straffa, det. Ikke alle er enige, men frihet er også friheten til å velge hvor mange TV-kanaler du vil ha. Alt fra etter det denne torsdagskvelden. I morgen, da kan du se et program fra Teipen Media kalt Rockelokalen klokka 22. Og klokka 23 kan du se filmmagasinet vårt, etterfulgt av nøppereller og kjøttkager med Solveig Greve. For kabelabonnenter blir det mer lokal-TV senere i kveld klokka 23.30. Og glem ikke å få med nyhetssendingen fra TV Vest hver dag klokka 21.30. Ha det bra, og vi snakkes igjen i morgen. Gleich bestellen. Neu, Pop History, 80 Super-Oldies auf 5 MCs oder 4 CDs.